Det er be sammen, og så får vi det at ikke at Prædikarin atter. Herre Jesus, takk for det at en 3000 år gammel bok taler beint inn i okkar omstøver det. Fyrir okkon at vi gjerra bøyblene som en kan orelevanta. Folk skilja meg ikke. Men herre, henne boken hun taler, hun fullkomlig aktuell. Ikke bare at hun tar seg som evner, men til hun livande. Tog til år som taler inn i okkar omstøver, inn i okkar hjertadype, beint i det, vi har andans kraft, og jeg bid her om at du, og jeg gjør noen det som blir sagt i det, og jeg gjør noen det som jeg kommer si her, at du gjør meg myndelaika, og gjør meg emjukleika til at tala tog til år fullkomlige og smægen, men med stor erviring for høvende årsens. Det er god. Og vi ber her om at vi vil åpne sinne i okkara, at høyra, skilja, køyra ned i hjørste okkara, så vi kjenna og føla, og ut i fingerspusjonar, så vi gjerra og akta året. Hjelp okkara være folk som er årsens folk, men mest som er livande årsens folk, som er genga i fotosporen. Jesus og Nazaret. Prøys og takk for denne måleggene, og jeg ber om at du sikner oss under det. Og i Jesu navn. Amen. Senast tar har vi om årettvise og ivegeng, som er kraftig evner å ta oss om i det. For jeg vil ikke ta oss om minne tøtninger mykjel og kraftige evner, og det er hese evne som er kallet for øvundssjuka, havesjuka og egensjuka. Egensjuka er en annen ord for skjoldsøkende. Jeg søker popularitet. Det er det som er for å ta oss med det. Hvis jeg har lyst til åren, så har jeg særlig bare vært halvår. Men det er ikke akkurat for ikke fremdere av det, og det er som det tømmelig. Det er beint. Talene der er til okken ødel. Særlig til okken som har til drive at satsa størst. Skjøte høgt. At arbeide negv. Og vi reduserer opptidsen, og vi bruker negva tøymer til arbeids. Vi søker titlar framfor okkara nøvn. Vi søker prestige, jeg kunne se det at tog som vi gjør, vi ønsker å stevne frem og motor at her var en imponerende CV. Vi drømmer om stillningar i nevnden, fyretøkken, og alt de forholdene som på akkurat måte gjør oss prestige i disse samfunnet som vi lever i, så vi kunne ha et eller annet for at hevje å kunne sende opp til at grannen skal helst ikke være så redd enn jeg hakker enn er, og at jeg eisen haler meg opp, for jeg vil sende hakker enn ham. Jeg håper du føler deg rakt lang. Jeg gjør det. Hese versene, eller nøkker av versene som vi for å lese dem, halde jeg at hit stjårer, leirer, folk som søker prestige, som skjøter høgt, burde ha haft standande av skriveborden til tikkun, og tjokken. Hese versene, nøkker av versene burde være handa i kvarjum prekve som være handa ved til studenterskola eller ved til universitet, at folk få hese versene vi inne i livet, så at det kunne være en velleiere om og vi vissende hvordan vi liva okkara liv. Så vi lese sammen fra Prædikarin, kapittel 4, og vers 4. Og jeg sa at alt strev og alle donaskaper og i arbeidet er ikke annet enn at ein øvundar annan. Eisen hette fafongt og ettersøkne etter vinte.
Daren legger hendene i fengje og eter opp seg sjølvan. Ja, bedre nevi av frie enn boar hender fotlar av streve og av ettersøkne etter vinte. Og sa meir enn av fafangt under solene. Menger som stender einsligur og ongan annan hever tja seg, hverste son eller bror, og korsne ungen endi av strev i hansara, og eie hansara mettas ikkje av rydgjødømme. Og fyrir kvann pøsi med, og nokte meg sjolven alt godt, eisen i hette fafangt, og trøttande strev det. Bedre å være sjolver annar enn ensamadler, så tar bare få gåa løn for strevsut. Og om annar fettler, kan hin reisa fjellet sin oppfatter. Men vannlukkan hin einslige, og i vannlukkan hin einslige statter, så fettler han ønsken av reisen oppfatter. Somleis, ta i tveir sova saman, vera der heiter, men hvordan kan hin einslige vera heiter? Og så onkur kan vinna han, og i ensamadrer, kunne tveir standa seg mot honom, og trefalder traver ikke gåra sluta. Bedre å være fatakur, men viser unglinj. En gammal konger, men dare, som ikke hever så fratskil etter at han teker vid ravun. Til jord fengehusen kom slugur unglinj ut til kongsvald. Og hin vil fatakur tog han føtter og i rydgjøsynen. Og jeg så hvordan jeg ødel og livte og rørtes under solene. Fyllte etter unglingene, honom som kom av skuld i stedet for hin. Ønsken ende var ødelen falskene. Ødelen og i han var 8 mever tja. Men heldig som han gledest hinner kommande atter. Tog jeg eisen i hetta fafangt og ettersøken etter vind. Og det her en sikkert år. Faktisk enda 4. kapittel her og 16. vers høyre til hatt brådet som kommer inn i 5. kapittel til tog enda her beint. Det første som vi sutja i teksten her beint i vers 4 og her taser han om øvund. Og jeg sa at alt strev og alle donaskaper, alt som vi doar vel til i arbeidet, ikke annet enn at en annar øvundar hin. Strøy og strev som vi tar okken vi i løven, hever til motivet, og jeg ser at ofte er det grunnt av øvund. At det skal være lykke gåver som noen annar, eller noen annar øvundar mer, og det skal være lykke gåver som tog. Er det ikke det jeg trøyte av kappingarstryen? Amen. Strøye er å være bedre enn grannen. Strøye er å være bedre enn arbeidsfelagen som du arbeider sammen med. Rivaleren og vinnene som hever samme virke som du, men er til kappingar neite. Du strøyest er å være bedre enn han. Til å bedre service. Er det ikke det jeg trøyte av vid tid syndromen? Det er bedre, sterskere, kleinere, rykere, blodjere, fittere, doneligere enn noen andre. Det er ikke det jeg trøyte av det. Det skaper øvund, sier Salomon. Fafangt til ettersøkten etter vinter. Jeg leser en god omsetning av ettersøkten etter vinter nå. Jeg har brukt forskjellige ord, sabeblører og luftblører og forskjelligt. En omsetning sier det som har spyt i motvendet. Det er en beint atter. Det er en god omsetning. Det er trøtter. Det er hver for røyne, så er det onker som alle tøyene er bedre. Så sier Salomon, ok, hva gjør vi så vidt her? Hvis det strøyer som er i arbeidet, alle tøyene leier til dette er i kapping ved noen annan som i røyne er bedre enn at det skaper øvund og at kappingar strøyer i middelen noen gjør med deg av trøytan. Så sier Salomon i vers 5,
Daren leder hendene i fengje og eter opp seg sjølvan. Forresten, truskjere flower children, et av fjersere hippihjerner, tar var eisende av salmas og døven. Det var ikke noe som truskjene av fjersene funnet på. Jeg vet ikke hvordan det ser ut i salmans og døven, men etter det slæger folk släppa alla futjalere och apert. Låta håret växa längt. Få seg skjegg. Vaskokken ikke mer. Sida gräsen og røyja gräs. Og så sida det humma, eller murra. Og røyna bare finna fri i livet. Tog jeg det tjekke ut av samfunnet. Og motreaksjonen av det vi i hæsensrynnen at bare tjekke ut. Og Salomon sier, til en dara gjer eisene. Til eisene dara gjer. Jeg bare vil en person som melder seg sjølvene ut ur samfunnet. Han sier, til eta seg sjølver opp. Mynden til at det en seier deg. Ikke så leis, men du følner. Du sleknar fyrir öllum og du var en lykaseller. Doven personer. Dovenskaper, lykaseller. Avbyrdar løysen det som her verset sier. Vi öll skapt til at uita og til at være virken og at arbeide. God har design noen så leis at vi skulle skapa. Vi eier av vaskakken. Vi eier og må kjøpe klær, selv i førjen. Vi eier og må være avbyrdar fotler borgare i akkurat landet, samfunnet og alt som det til fremme. Bibelen lærer til å øle greit. Og hitta tjekke ut, sier Salomon, at du sånn dare. Under såleis. Og du lever ikke etter Guds ønske som er sikkert for ditt liv, om du bare tjekker ut i samfunnet. Det det som Salomon sier i vers 5. Så kommer han til vers 6 og sier, bedre ein nev av frie enn boar hender fotlar streve og ettersøkning etter vinter. La meg ta setten i helt sånn her først. Boar hender fotlar streve og meira sputt i motvinter det som han sier. Salomon sier at det gjør unga mening at du har boar hender så fotlar i strøye og streve i livet at ta i alt kommer til alt så hikker du atra livet og sier hva det veldig som jeg har gjort? Hva det veldig som jeg har brukt mitt liv til, som jeg har strevet og pøst meg selv opp, bare for kveld? Jeg kører en bil som jeg veldig ikke har råd til. Bare til at grannen hever en syndig flottere bil enn jeg. Så regner jeg at regner livet opp til det, men jeg har ikke råd til. Jeg kjøper bensin igjen en gang. Et eller annet. Jeg genga i flottere klævun som forresten slett ikke sider på det her. Et eller annet. At investere i pastabrød som bare luft. Et eller annet ogner som bare gjør meg enda mer at hukse og strøyast vi i livet. Et eller annet. Finner i hus. Som forresten bøttene heta til at tidligere omgang inne. Til de må arbeidsnek for å ha betala disse funne husene. At det er så bare fotle nevane som Salomon vil ha åken hukse om her beint. Såkalt viner som her så lunge som pengene rutla ur tunnen pengakassa. Arbeid som sukar tunna tøy og tunna orsk og helt inn av merk. Og da du endelig først ferie så ligger du i telefonen stadig ved kontoen eller arbeidsferien. Og du kommer hjem og ferie, og du er deia trøtt, og du bruker for en ferie sett. Det er ferie med så streven. Og alt dette sier Salomon, til leie til svøvnløse, til leie til strongt, og til leie til spenninger for brinkene. Og du sier Salomon, bedre ein neve av frie enn boar nevar fotlar strøy og strev. Hva det som Salomon sier her? For det ikke teksten vel, så det et likle ord i teksten her, og det jaunva. Balanse.
Ikke et arbeid for lite, men heller ikke et arbeid for negg, er det som Salomon sier. Jeg leser om en mann som har tatueret seg 2 år inn av fingrene, ikke sant? Og en av hånden stod work, arbeid, og en av hånden stod play, spil. Jeg vet ikke for at det her fingrene kjallet, men jeg sier bare at det er en god balanse som lyser hvordan jeg halte, og som Salomon halte lyser, lyvig er å være. Det er stedet for jeg strøyast og strevast her først tøymene av vikene som du pøser det sjåen opp i. Så sier Salomon, bruk at her fjørte vel og ærlige arbeidstøymer, men bind så fri og hinner fjørte. Spil hona der. Vær sammen med dem som du elskar. Vær sammen med dem som tar alt som alt. Er det de folkene som har mest og størst tøytning og i tøynen liv. Ikke bliva en trusk av 40 år gammel som røyner livet som tar dørst fjørde og du ser fjollet ut ut under senere klæven og at leiketøynen som du røyner spiller vi i livet. Det er faktisk det som Salomon sier. Så skjer det hva en høven du sier om hvordan det er til vi kommer skifte så ærlig. Til den tøye løyven tar riande og forstyrrende tankar brenner i djøkken sinne. En spyr seg sjølvan stinkende spurningar om hva jeg er her, hva til jeg sier at jeg er her og hva er færre. Heter en tøy ta i ivist i meg sjølvun og jeg har misavlid av ødlom som jeg egnar for kjente så trygt. Til en tøy ta i tankar som vi hava er det så reande at vi tar ikke gong at ta seg vi noen annan om tar tankarna som vi hava. Kropperen, ungenive, okkurs rimmar gale ved speklen. Superman er byrjar av skattelter. Lyga mykje hver produkt han røyner å bruke for å være harre. Bokeren byrjar stenge ut, brinkan kvarv, reiven sak. Han tivar oppsøkken trappen der som han fyrr for flikkvande opp i kjøkkenen. Og tar han fyrir en bor og et, så har jeg sett året inn her på et strand for et skip. Så vil han spurt om han kan kjøpe en pensjonistabillett. Og han sender fullkomlige lamslien arbeidet. Horen er ferdig arbeides minkar. Ikke så stuttlet langer. Streve. Møssamt. Klarer ikke fylgja vi langer. Og er benji fyrir jeg var setter av søylen her. Farfangt. Sputt. Vi motvendte. Det er det som Salomon sier. Balansen er at heva, eller lyden er at heva balansen. Jaunva. At arbeid er ærlig. Men at njóta er spela. Og at njóta livet ut heimen som elskar meg mest. Men det leier oss til det neste, og det er til at materialismen, hun hever sånne klør i okken. Hun er sånne fastatøker av okken. At vi klarer ikke å slippe korsene. Og vi enda som maveren eller kvinnan i vers 8. Menger er som stender ensligere, og ongan annan hever tja seg hverste sånn etla bror. Det er syrkelig vers. Men grunnen for det så syrkelig er til at hatt i lagnan tja sånn ekvann folken som vi tar nær på haken. Ikke er det bare oversjuka som leier til strongt, men det er eisen i havesjuka som leier til ensamme. Nek folk har nekka kjenningar, men det er med til ensamme. Kanskje tid er eisen i anker tikkere. Her er det. Havesjukan er trongten etter meir. Gyrnden etter meir makt, meir rydgjødømme. Og det har stikt ødel teiburster som ena for hadde tøttning ut henne livet. Ved at hun mætje, ved at hun soner, hun døtter, hun nærmast. Hever det som du hever strøst for å vinne der, stikt bosters.
det som Salomon sier. Og han sier at det ingen ende av streven, og eierne får ikke nok til at sjukan og mer, havesjukan, hever blinde eierne kommer, strøyas ved å få mer ting, samtidig som mye ødrene om meg, og sann det pura ensam alt. Og så spyr han spørningen i vers 8, for kvann pøsjeme, og nokte meg selv og alt godt. De kommet her til? De kommet her til hva de spyr at han har spørningen, og spyr meg selv han har spørningen. De kommet her til, for jeg hittar at mine vik og atlan. For kvann det som pøser meg opp? For hva det som strøyest? Altså en ærlig spørninger, som hvis du sverer honom vid sannleika, så blir du fri. Så blir du fri. Til Jesus sier sannleiken, gjør det fri. Jeg tror jeg stande her i det og sier etter. For noen ganger som jeg ikke tror. Så jeg har kanskje falt at jeg har vært fornærgengt at det innetekker liv. Men jeg tror vel i det. Jeg kan gjøre den grunnen for hvor jeg tror det. Det tror jeg at jeg hittest vi folk som tykker nesten hver vik av mine skrivstoff. Som kommet her til løven og hittet atter og sier hva det for noe som jeg har livet. Tog tror jeg sier det. Jeg synes ikke det. En var inne jeg skriver sånn ikke mer. Janka vi med. Han har investeret alle sånne tøy og alle sånne åkner inn hos deres plass. Og det han uten kone, flotte senere hus og avmarska gang til sånne bøten. Han sier vi med hva kan jeg gjøre for å få alt atter? Og han sier at alle millionene som jeg har i vinnen i min firma, jeg har ångan tøttning i det. Bare jeg kan få min kone atter. Bare jeg kan være sammen med min bøtten atter. Og mer han forteller meg at det her reiker han atter fram av kontorene kommer. Han klarer ikke å sitte. Han klarer helt ikke å stande. Han gonger oppe og reiker atter fram i hjelpasleiser og vånleiser. Og det kunne lykke vel være omkring tikkun. Og det kunne lykke vel være og omkring kontoret til en øren person. Bøttene til okken legger ikke petti ui om vi tjener 300.000 kroner mer i år. Eller 30 millioner mer i år. De er fullkomlig lykke glede. De vil ha te. De vil ikke ha tunne åkner. De er fullkomlig ointeresseret i å tunne CV. De vil ha te. Salomon, forresten, taler ikke mot rydgjødøm i seg selv. Salomon legger ikke etter tikkun som eier nega penger. Bibelen fordømer ångande rydgfolk eller de som eier nega åkner. Ångande. Det som Salomon taler om til at han avværer og i måte frestingene at vilje heva meir. Peninga karleika. Peninga gyrnd det som Salomon minner oss nå. Et maktgyrnd, et her eia, et her prestige. Og at her han tror at han gyrnd etter tog øyelegger øtmine forhold ved de som annars ikke at være mer nær. Det synden som Salomon tåser inn i hessen teksten. Og forresten, nekve av oss som ikke er nekve penger, er akkurat og kanskje verre enn de som eier nekve penger og nekve åkner. Tror jeg vi tror så nekve etter det, eller vi er så oversjukende de som eier, jeg vet fremgjør til syndene. Jeg vil heve. Og tror jeg det ikke bare til ryke som her taler til, at det taler til åkken ødel. Ødel Salomon. Salomon tåser
beit inn i okra liv. Og Jesus sier det så vel til at her som skattetun her hjertet ut vi. Øvensjukan, hon gjør det strongt. Havesjukan, hon gjør det til en ensamhet person, som til enda sender pura ensamhet etter. I vers 9 sier smæveren eller den kvinnan, hva det var som hadde engst. Og forresten, Salomon ikke en sveker mæver som bare bleker et eller annet ut. Her er mæver som sitter av kongastolen. Haksta myndeleikan, rygast mæver som nekant hiver liva og visast det. Og han sitter av hans posisjonen og han forteller okkur sina rønter. Og han ber okkur lusta etter seg. Og så sier han i vers 9, bedre være sjåre annar enn ensamadler. Så tar bare få gåa løn for seg. Og han sier, husk denne mannen, disse kvinna som pura ensamadler. Hun hever stikt öll fra seg. Huksar, jeg vil ha en parsnare. Og mine fyrtøk. En person som jeg kunne luta vinningen vi og gledst sammen vi. Nå eier alt, men jeg var unkan jeg gleder sammen vi. Unkan et njóta vinningen sammen vi. Endelig gjørs. Vers 12. Og om en annen fettler kan hin reisa fellesen oppat. Og her sier han, jeg vil ja, at jeg har en vin som lytter meg opp til avstender. Ta i avstender her var en som kan trakke inn og gjøre det som skal til for å bjerke mer. I vers 11 sier han, jeg vil ha en som trøster meg. Og han brukar som myndene at ta i tvær sova sammen, så vet han heiter, og det er ikke kaldt. Og den mynden er at jeg vil være onker som og i kulten av mine karriere kunne være her og hørst med. Jeg les om jødene som bor i Auschwitz. Ta i polske veteren herja i A. Kulten drep nekvar. Men de som ivelevde var de som tørte å battla seg nær inn i hver annan. Og da de stod i kø, så rønte de å komme så nær på hver annan at de kunne motteka kroppssiden fra hver næren. Og det var det som gjør det at nekver jøder ivelevde polska veteren. Det er myndet som man brukar her beint. Det er kaldt land til å være ensamadler. Og jeg vil at jeg har omkran. Og i vers 12 sier han, om onker kan vinna han og ensamadler så kunne tvær stande hånd i måte, og trefaldet traver ikke gå over å sluta. Vi gjør noen, jeg vilja at jeg har en skære av folk om meg, som ta i det herjar og ta i avbjørngene komme, så det en annan, det flere andre, traver, kan ikke sluta slatt. Dess meira folk i hever og meg som kunne standa ved meg, ta i avstender, det sterskere standige. Men han sier at jeg har vilja haft hattar, men jeg her at først som er sånner, eller min døtter, eller min kærast, vil jeg ha nekka med meg gjøre langer. Det er synden, vært han at troen etter tingene var større enn troen etter forhold. Og Salomon sier, finn jaunva, vi har som arbeid harst, ut, kjer nekv til at liva vel, men liv, spel, hona der, henge ut ved vinen, elska mekan, elska bøttene, ombøttene, appabøttene, djev, tæna, offra det. Men så kommer det til å tria og det sørsta. Og til populariteter, egensjuka, kallar det. Og til mynden om en unglinga og om en kong. Unglingen viser
Kongren, han har så mye større makt at han lurer ikke til nøkron. Han gjør akkurat som han vil, men det blir en vending i hålene hver han gamle kongren vil korte fra og glemter, og sånn unglingen fer nå møvleiken komme fram, og han misser visdommen til han for å søke makt og popularitet. Han for å søke over en leier som leier nek folk. Og da kommer det vers 16, så sier vers 16 forresten, hesten unglingen som bryr vel, vil eisne glemter et atterlig. Vers 16 et sånt vers som vi burde haft av akkurat skrivbåret. Du er populær enn at høy, du er ryker enn at høy, du er veldomter og vellytter enn at høy, så er du glemter. Og det er du i penthouse-svidene, og i morgen sitter du ensamhandler av sangarstasjonen til egna kamer, vi gardinen om 4. Og du er her det, og du innskjør en av for å bli en kjenter tonleikere. Fær så etter du. Søk det. Men ikke glemme at ta du begynner ikke at reka nåtene langer. Så er du blekere ur stolen, og en annen kommer ut til sted. Trykk mer. Jeg sitter i stolen enn, men det er bare spørsmål rundt tog. Og du er her i det, og du er sånn ung vøker kvinna, jenta. Og du drømmer om å bli et modell. Fær etter du. Søk det. Men minst til at jeg tror jeg vil tige 20 kilo på. Vil du stempla for jeg vil være feit. Og Photoshop for ikke å hjelpe deg. Og du ikke være personer inni her som ikke har en allmenn rødt. Som får folk å høre tynne rødt. Minst til at ta i tynne meninger ikke vi kommer til langer. Så får folk i køyen i bånd og så stand og flennes der inne på henne. Og hva er det du snakker om? Og du ikke vet han som kører flotteste bilene der og ganger i flotteste klævene, så minst til at du er ikke måte langer, så får folk ikke til å spørre hvilken planet du kommer fra. Om du ikke blir en leiere, så fer etter tog. Men minst til at du har klaret det vel, om 30% av folkene som tog lette damade langer til at du har et liv. Hatt det den barske verleggen av hvordan verden kallt og kynest under solene ser ut ved det. Ja, det er masser av bonus og alle møvelige og stuttlige ting, men det er alt kommer til alt, sier Salomon. Spytt i motvind. Skuespilleren Jim Carrey sier det vel. Han sier, jeg hadde at alt skulle bli stinkende ryk og kjent. Og de skulle kunne gjøre alt som de har lyst til. Så at de selv finner det av at det er ikke svære til livsens spørninger. Hadde du bare lært deg søvende i øren og ikke bare feilen i kjøkken selv og lurt etter det som Salomon sier, så hadde du lært deg. Så jeg hadde det, og skal enda nå, vers 13 er akkurat som en lykjel til hese seksjonene. Og til dette, bedre er å være fataker, og det betyr ikke fullkomlig uten neka, det betyr bare å være personer som hever til dagliga, men ikke hever neka forferdelig nekva sett. Bedre å være fataker, men viser unglinje en gammal konger, men dage, som ikke hever så fratt skil etter at han teker vi ravon. Hatt er balansen som Salomon vil gjøre oss. Tvær spurningar. Annar er hesen som vi langt har spurt. Sier du sannleikan om til sjølvan? Taler du sannleikan om til sjølva? Ta du hikker inn ut til et liv. Ta så du sannleikan om til henne troaner, til henne gjernt. Det som du søker etter, til henne ogner, til henne troaner. Taler du vel sannleikan inn til et liv. Og Jesus sier, sannleikan skal gjøre det fria.
Og her spurningen som Salomon spyr dere, hører du avværing Guds alle tingene som har vi øvund og har vi sjuke og popularitet der gjør. Hører du det som Gud sier vi til? Og så vil jeg enda så leis arbeid hardt, arbeid ærlige, tjena som nek som du kanst, tar ærlige tøymaner til å arbeides, men livveisende, bruker tøy sammen med tøyne kære, tøyne vinen, tøyne kjenningen, spil, play, flenn, ferast, bestast vid bøttene, her ommedier, varveit familiedianer, tandeien og i viken til familiedaver til da er vi det og vi det her nå, bøtten tjokken blir så mye stor at jeg har ikke tog til familiedianer langt. Det er familiekvalitet, hva vi det sammen. Vi viser at investere i ævenleikene, investere i ævet. Salomon sier i årtøkenen at sanne visdommer Guds øtte. At investere i til ævige, tjene Kristus, bruke gaver til henne fri han, gjør det som du brenner fire i livet noen innast inne, gjev, investere, ikke færre henne og ikke være givet nek for inne rydde Guds, til du først ikke vet der. Gjør det som du elsker, og ikke hukse om det som andre vil ha til å gjøre, og ikke være ringa salvisk om det som du ikke får tøy til. Liv. Ikke gale visdommer for 3000 år gammelt dokumenter, som taler beint inn i okkara liv. Om god eier til sal, og mine sal. Om god eier til styrke, og mine styrke. Om god eier til åkner, og mine åkner. Så det avmarska hva god kan gjøre vi til. Det avmarska hva god kan gjøre vi til åkner som du gjør hånden i hånd. Og det passer som Jesus sier, så er ikke først rydde Guds, så skal alt hit være givet her. Og det betyr det grunnleggende livet, men det betyr eisende spil. Hona, at livet livet, ærlig og i balans. Hatt Salomons ord til okken. Folk som søker så høyt og sjåda så høyt i samfunnet, men kan pura skreft. At har du kommet opp på haksta trini i stianen, og på det vid at stien stod i måte skrev om vekje. Kanna ta vekk til å sette til en stia opp mot åren til å begynne å klatre. Herre, takk for det. At Salomon ikke bensje for det, at sier beint som til han opplevde det selv. Han sier at her en rygge maver utan son, utan negran, så han hokser hem Absalom. Batsasøn. Så får måte pappa sønnen. Og jeg husker Salomon hukte sønnen inn i seg sjølvan og hukte seg om sin egna sønn Rehoboam. Og hukte seg hvordan mitt forhold til ham. Og jeg ber her om at vi får hjemme det og hukte om det veldig så løs at ting, CV, karriere, prestige, titlar framfor okra nøvn, det er også vel ved det lutt, viktigere
enn to. Og de som to er utgivet okken er være nærmest og kærast i akkurat liv. Jeg ber herre om at vi skulle fara heim og rannsaka okken sjølv. Og høyra til å tala sannleikene inn i akkurat liv. Og at byrja og se okken fyre er finne en balans. At arbeid hardt og vel, men eisne spela og njóta livet og tjena til her. Og Jesus er navn. Amen. Amen. Kom vi få sangere til å legge opp for at enda vi en sangel av feimon. La meg nå at det er forbønn. Om du ønsker at vi er bygge for det, så er det folk her som ferien.